Da skal vi se på sideinndeling og forside og innholdsfortegnelse. For å sette inn forside, så går vi på sette inn, forside, og så velger vi oss en forside som det her. Det er også som en mal, at de trykker på feltene og skriver det de skal ha. Navnet kommer automatisk hvis de er innlogget i dokumentet. For å sette en innholdsfortegnelse, så markerer jeg der den skal være, går på referanser, trykker på innholdsfortegnelse og velger den typen de vil ha. Den vil da, når du høyreklikker på den og opptrykker oppdatert tabell, så, og oppdater hele tabellen, så vil innholdet oppdateres etter hvert som de legger til flere overskrifter. Jeg vil også ha det der på egen side, så jeg setter inn sideskift sånn. Og nå skal vi dele inn dokumentet. Så vi setter markøren foran første overskrift. Så går vi på oppsett, skift, og så under inndelingsskift. Og inndeling neste side. Og når du nå trykker på topp og bunntekst, så ser vi her står det bunntekst inndeling 1. Og jeg ser topptekst inndeling 2, bunntekst inndeling 2. Så står det også her samme som forrige. Det vil si at hvis jeg begynner med sidenummerering, så blir ta 1, dette blir 2, dette blir 3. Men vi vil jo at det ikke skal bli side 1 før på side 2. Jeg skal være annet sidetall enn innholdsfortegnelsen. Vi har også her at vi har annerledes første side. Her står det første bunntekst, og her står det bunntekst. Altså første bunntekstinndeling 2, bunntekstinndeling 2. Det vi jo nå må gjøre i bunntekst er at det står samme som forrige, og du må trykke på den for å slå det av. Nå har jeg dessverre opp i toppteksten, men sånn, da forsvinner den. Og for å, når jeg trykker på annerledes første side, så står det første bunntekstinndeling 2. For å få bort den, så trykker vi bort, huket av, fjerne annerledes første side. Så nå har vi inndeling 1, og vi har inndeling 2. Nå skal vi sette inn sidetall. Da får vi side 1 der innholdsfortegnelsen er. Men så ser vi at der dokumentet begynner, så står det side 0. For å endre det, så må vi markere sidetallet, høyreklikk og formatere sidetall. Da kan du blant annet velge hvordan sidetall skal vises, om det skal være bokstaver, eller i, eller ja, inkludere kapittelnummer og så videre. Men det her, start på, endre den til 1. Da blir det 1 og 2 og 3 i stedet for 0, 1 og 2.